En liten beskjed før vi går over på et eksempel i revisjon. På første siden på Himmel.dx så ser vi her at det er lagt ut noen videoer. Og en sånn informasjonsvideo i SCM200. Er det mange av dere som har SCM200 her oppe med han? Ja, det er ganske mange. Anne-Boringe laget en motivasjonsvideo i går, som bare var litt av beskjed på ett minutt. Se gjerne den videoen. Jeg ser det er foreløpig. Bare 8 stykker som har sett den, men det var bare en time siden han la ut, eller to. Så se litt på det der, og det her går ut på i korte trekk, er det at selv om SCM200 kan virkes litt vanskelig, og det kan virke litt mye å gjøre på øvingene, så sier Boringe i den videoen at når det er eksamen, så gikk en litt nivået ned. Det er bedre å gå den veien og ha det vanskelig på øving, og gå ned på eksamen. Slik at det er en motivasjonsvideo til liksom å stå på, selv om det faget kan oppfattes som litt vanskelig, og det gjør kanskje statistikker. Så er det litt sånn samme filosofi som Ian Boringe har. Vi har litt vanskelige øvinger, men så gikk vi oss litt ned på eksamen, håper vi da. Så se den videoen. Så går vi på dagens økt. Eksempel, side 216 i kompendiet. Der skal vi se et eksempel nå, for å se hvordan vi kan anvende den teorien vi har gjort. Og vi ser igjen på et revisjonseksempel. Og vi har den situasjonen her, at vi har 150 bilag i en revisjonssituasjon, og det jeg vil starte med er dette. X er antall bilag med feil. Og det som er på en måte litt dumt med denne oppgaven her, er at jeg har kanskje gjort det vanskeligste for dere, nemlig å ha definert variabelen. Det er det som ofte er vanskeligere, å definere variabler. Og det er ikke sånn i SCM200 da, at dere, mange av oppgavene er liksom først å starte og definere modellen, og starte hva slags variabler vi skal se på. Ja. Så jeg tror dere gjør litt det i SCM200, og jeg burde kanskje vært litt flinkere til å gjøre det i statistikken, men jeg legger det ofte i hendene på dere og sier at x'en er dette, og så begynner vi å regne. Men hvis vi gikk vanskelighetsnivået ett hakk opp, så ser vi da bare at dette er situasjonen, og så oppgave A kan være hvilken stokastisk variabel tror du kan være hensiktsmessig å definere her? Jo, siden vi er på jakt etter revisorer, det er jo på jakt etter å finne bilag med feil. Ok. Da definerer vi dette som vår stokastiske variabel. Men ok, la oss si vi har gått gjennom den prosessen. Og da skal vi finne resultatet. Nå gjør jeg bare sånn for dette oppgaven. Og da skal vi finne e av x. Ok, men før vi gjør det, så har jeg vel sagt det at vi må finne ut av hvilken situasjon vi er i, eller hvilken fordeling X har. Oppgave A må finne hvilken fordeling som X har. Det er det vi må finne. Er det hypergeometrisk? Er det binomisk? Er det tabell? Eller er det normalfordeling som vi skal lære om senere? Og da ser vi her at den situasjonen vi er i her nå er urne. Og her kjenner vi fordelingen. Kjenner fordeling av kuler i urne. Og hvis du vil, kan du skrive at kulene er like. Og så alle kulene er like. Bare se på Vikinglotto. Kan dere legge merke til det neste gang dere ser noen greier går rundt og alle kulene hopper og spredt. Det er like store kuler.
De har forskjellige farger, for det er forskjellige typer, det er klart. Men de er like store. Og det her betyr at x går som, altså en sånn bølge, x er hypergeometrisk fordelt, er hyp, og da bruker vi ofte, skal vi se nå, hvis de er litt lurere, så tar jeg og gjør sånn, så er jeg litt mer økonomisk med plassen. Da er x sånn, det er hypergeometrisk fordelt, og da kanskje vi husker i hodet hvilke tre parametre som var. Først var det antall kuler totalt nede i urna, som var n. Og så var det antall kuler med feil, som var store Marius. Og hva var den siste parameteren? Hva var den siste parameteren? Lille n, ja. Og hva var lille n for noe? Hva var lille n? Hva var lille n, jeg husker det? Antall trekk, ja. Vi ser det der. Antall trekk. Det er jo 10. Ok. Da tar vi og gjør oppgave A. Som var, vi skal finne e av x. Men da er dette her enkelt. Og det jeg vil at dere skal gjøre da, det er bare å skrive ned formel. For det har jeg lyst til at dere skal gjøre. Ikke gå rett på tall. Først bokstaver, og så tall. 10, 3 og 150 er lik 0,2. Da har jeg et spørsmål. Hvilke mulige lovlige verdier har x? Hvilke mulige lovlige verdier har x? Hvilke mulige lovlige verdier har x? Mange som ser på mobiltelefonen sin og datamaskinen sin, men jeg tror ikke det står der. For det står ikke i kompendiet. Hvilke mulige lovlige verdier har x? Ja. Positive, heltal og ikke over 1. Positive og heltal og ikke over 1, ble det sagt. Ikke over n, ja. Nils, lille, riktig, det er rett. Og vi kan være konkret her da. Antall bilag med feil, det kan være maks være 10 stykker. Altså lille n da generelt. Men det kan være maks være 10. X kan ikke være 11. Det går ikke an å få 11 feil, bilag med feil, hvis du bare tar 10 trekk. Du kan heller ikke ha negativ antall bilag med feil. Men kan x være 0? Ja, det kan det være. X kan være lik 0. Og x kan være lik 10, men det kan ikke være 11. Fordi at siden vi bare har 10 trekk, så kan x'en maks være 10. Så de lovlige verdiene for x er 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Blir ikke det feil i forhold til at? Ja, det er Marius antall kuler. Det er riktig at det er 3 kuler som er nede her. Det er helt rett. Ja, du har et bra poeng. Ja, det er et poeng. Jeg tror du har rett. Bra, det tenkte jeg ikke på. Flott. Er dere som så dette der? For det er jo maks 3 kuler her. Så uansett om vi trekker alle 150, så kan vi maks få 3 feil. Så du er helt rett. Bra. Så mulige verdien her er 0, 1, 2 og 3. Det er mulige verdier. Men
forventninger av x. Det er jo ingen av disse verdiene her, 0, 1, 2, 3. Det er nærmest 0,2. Er ikke det litt rart? At selv om de mulige x-verdiene er 0, 1, 2, 3, så kan likevel forventninger ha en ulovlig verdi. Og da skriver jeg sånn altså. Ulovlig verdi. Ulovlig, da mener jeg at det ikke blant de mulige utfallet av x. Det er litt som vi sa tidligere med en bilselger som skal selge bil. Hvor mange biler selger du i løpet av en måned? Jo, jeg selger 7,5 biler i forventninger, som jeg forventer antall solgte biler i løpet av en måned, er 7,5. Men det betyr ikke at en selger en halv bil. Det er ingenting som heter. Og det er derfor at en forventningsverdi, den kan ha hvilken verdi som helst. Altså positiv må den være der, ikke nok. Men han kan fortsatt ha en ulovlig verdi i anførselstegn. Og det her betyr at hvis vi gjør 10 trekk, så vil forventet antall bilag med feil være 0,2. Men da forstår vi at det er fullt mulig å snakke om 0,2 feil, på samme måte som at det forventet antall biler som en bilselger selger i løpet av en måned er 7,5. Ingen som selger en halv bil, og det er ingen som får 0,2 bilag med feil. Men vi skjønner hva det betyr. Det betyr at i det lange løp, så vil kanskje en måned selge 7 biler, og neste måned 8. Og så kanskje den selger 10 biler en måned, og så 5 biler en annen måned. Og da ser vi at forventningsverdien ligger på 7,5. Altså i det lange løp. Greit. Det var oppgave B. Og da, her ser du det vi egentlig måtte ha gjort her hvis vi hadde tabell. Hvordan måtte vi løse oppgaven her hvis vi hadde tabell? Sånn som vi skal gjøre etterpå nå i øvinga. Hvis vi hadde en sånn tabell i stedet for matematiske uttrykk. På hvilken måte måtte vi ha løst en forventningsoppgave da? Sånn. En sum. Mye arbeid. Da må vi først skrive ned formelen her. Og så satt inn tallene. Mens når vi har et matematisk uttrykk, så må vi først finne ut hvilken type fordeling vi har. Jo, vi argumenterte for at x er hypergeometrisk. Jo, men når det er det, så har vi bare en formel for det, og dette er tabelloppslag i formelsamlingen. Satt inn tall, ferdig. Så avhengig om vi er til situasjon 3a eller 3b, dere husker det, 3a eller 3b, så gjør vi det på den ene eller andre måten. Vi skal finne standardavviket. Tx, som sier noe om hvor stor spredning det er på antall bilag med feil når vi gjør 10 trekk, og hvor mye usikkerhet kan vi forvente. Har vi en formel for det? Standardavviket? Kvadratrota av varians, ja. Bra. Det er et generelt uttrykk, hvis jeg skriver gen her, for generelt. Så generelt, sånn, uansett om du er i tabellverden eller hypergeometrisk verden, binomisk verden, på så-fordeling, normalfordeling eller whatever, så er det alltid sånn, uansett fordeling, uansett vekt, så er det sånn at standardavvik er kvadratrota varians. Det er bare per definisjon. Def. Trenger ikke bevise, sånn er verden. Men denne har vi et uttrykk for, og da satt vi det inn der. Og nå må jeg prøve å skrive hele formelen nå denne gangen her. For det tror jeg ikke jeg gjorde forrige gang. Da satt jeg inn hele formelen, som blir
n minus n delt på n minus 1, og du ser at jeg har det ikke i hodet engang, og til og med jeg skal til å si, har ikke det i hodet. Så dette er tabelloppslag i formelsamlingen som dere nå har. N gange Marius på Nils gange 1 minus Marius på Nils. Så satte jeg inn tall her, og så nå gikk skikkelig lat på tavla, og så bare skriver jeg opp svaret. 686, 37, 25, som er eksakt, men du kan også skrive det som decimal, 0,1842. To strekk foran, to strekk bak. Ferdig. Og når vi spør tolkningen av det her, så ser vi at det er standardavviket, som er måling på spredning av antall bilag med feil, som varierer med 0,40. Ja, jeg skal vel ta kvadratrot av dette her. Right? Så tar jeg kvadratrot av det her, og da får jeg 0,49. 0,49 42,91. Der er det. Legg merke til en ting her. Vi ser at forventningen er 0,2, men spredningen er mye større. På hvilken måte vil dere da se for dere at forventningen er? Tror dere at sannsynlighetsfordelingen vil se sånn ut da? Eller vil den se sånn som det her, mer sånn som det her ut? Hvis vi kaller den her for 1 da, og den andre for 2. La oss se på eneren først. Den eneren her, har den stor eller liten spredning, stor eller liten usikkerhet? Stor eller liten usikkerhet, stor eller liten spredning, den nummer 1 her, den gule. Stor eller liten usikkerhet, stor eller liten spredning. Liten spredning er noen foreslår. Og her var noen som sa stor. Ok, hva du sier? Stor spredning, ja. Hva gjør at du konkluderte med at det var stor spredning på den gule eneren? Ja, riktig. At det var et stort område og ikke bare et tynt område. La oss si at begge to har tyngdepunktet her, sant? Hvis vi går på midten her, og så måler vi en avstand derifra til dit. Og så gjør vi det samme med en kvite nummer 2, går på midten, og så måler vi en avstand derifra til dit. Ser dere at den avstanden der, altså bredden, veldig slank den her, bredden på den er veldig liten, og bredden der er veldig stor. Og det her er et mål på sigma. Og det her er et mål på sigma. Med andre ord, hvis sigma er stor, så er det en sånn lav breien. Hvis sigmaen er liten, så er den slank høgen. Så det er det dette her er et mål på. Det sier noe om hvor brei eller hvor slank du er. Det sier den der noe om. Sigma. Altså det er sigma og ikke variansen, men har du den ene så har du den andre. Men det her er breddeparameteren, om du vil, spredninga, hvor stor spredning. For det er derfor vi snakker om at varians er et spredningsmål, og hvor spredt utover er vekta. Er vekta spredt utover et veldig stort område, eller et lite område? Det er derfor vi holder på å regne på sånne uttrykk, for da sier det oss noe om hva vi kan forvente av error. For det er jo varians, det er jo error i andre. Ja, men her er det på en måte lite error.
For vi vet at vi omtrent her hele tiden. Mens på en gule så kan vi jo befinne oss helt her ute. Da det mye spredning. Så det jo nettopp det varianten sier, error i andre. Hvor spredt ut over vi? Eller vi akkurat tight på ett sted, sånn som den hvite? Da slår vi opp på side 219. 219 i kompendiet, sammenhengen mellom hypp og bind. La oss se litt på det. Sammenhengen mellom hypergeometrisk fordeling, hypergeometrisk vekt og binomisk vekt. For formlene var jo ganske forskjellige. Men situasjonen var egentlig ganske lik, fordi at begge dreide seg om en urne. Det var eneste forskjellen var egentlig at og kulene var like i begge situasjonene. Altså at begge situasjonene var sånn at kulene hadde samme vekt. Så det var like stor sjanse for å trekke den ene som den andre kula, og kulene var uavhengig. Det gjaldt i begge situasjoner. Slik at hvis vi ser tilbake på dere slår opp på side 219, som sagt, og så skal jeg slå opp på en tidligere figur. For å se at situasjonen er egentlig ganske lik. Situasjonen er egentlig ganske lik. Det blir litt boring nå, så det sparer ikke veldig lenge. Nei, ok. Greit. Litt boring kanskje det blir. 7-3. Sammenheng. Oi, sånn. Sammenheng hypp og bind. La oss se på denne situasjonen her. Hvis vi i stedet for å ha 150 bilag, og der må alle sammen få med seg. Hvis vi i stedet for å ha 150 bilag, har 150.000 bilag, og så gjør vi fortsatt 10 trekk. Vi holder fortsatt 10 trekk. Men vi har 150.000 bilag, altså vi har en gigantisk urne. Om vi tar ut en kule, og så la oss si at vi kjenner fordelingen sånn som det her. Vi kjenner fordelingen. Og så er det 147.000 da, som er feilfri, og 3.000 bilag som er med feil. Om vi tar ut en kule, vil det bety så veldig mye? Og vi tar ut en kule, vil sannsynligheten endre seg da veldig mye? Og vi bare tar ut en kule av de 150. Eller vil det omtrent være det samme? De vil omtrent være det samme, ja. Så det betyr, det er da at da vil sannsynligheten være den samme, for her var jo sannsynligheten den samme hele tiden. Men dersom vi i stedet for 150 har 150.000, altså en veldig diger pool, så endrer det ikke så mye på fordelingen her nå. La oss ta en annen analogi. La oss se for eksempel på temperaturen i Moldefjorden. Den ligger sikkert nå på 5-6 grader. Hvis de har et kronestykke, og så varmer jeg opp det kronestykket til 100 grader, så de brenner omtrent når de har det kronestykket. Og så kaster jeg det kronestykket ut i Moldefjorden. Tror dere Moldefjorden blir så fryktelig mye varmere? Nei. Den dør ut med en gang, og så er temperaturen egentlig uendret, fordi at bassenget er så gigantisk. Med andre ord, dersom bassenget er stort, altså dersom 150, ikke 150, men 150.000 for eksempel, da er egentlig disse situasjonene her helt like. For da er sannsynligheten 0,2 her, og omtrent det samme her nå hele tiden. Fordi at bassenget er så stort at sannsynligheten endrer seg egentlig ingenting fra ett trekk til et annet, hvis vi bare trekker 10 kuler, og så har vi 150.000 kuler i urna. Derfor så er det en sammenheng mellom disse to karene her. Som er slik at hvis bassenget er stort nok, så er de like. Og det er det vi skal se på nå. Nemlig at skal vi se om jeg greier å forklare det på en god måte. La oss se på, da må vi starte her med hypergeometrisk. Så hvis vi starter med en hypergeometriske, så
så ser den sånn som dette ut. Da må vi bare tenke om. Ja. Starter med hypergeometrisk. Eller anta først. Anta at svømmebassenget er stort. Nå gjør jeg litt overført betydninger. Svømmebasseng. Ja, urne, vi kan bare male. Urne er stor. Det betyr mange kuler. Altså mange kuler. I forhold til antall trekk da. Slik at vi har få antall trekk, det er det som er poenget. Nemlig at det vi antar at det her er mye, mye større enn lille n. Og det er nå det er så viktig å forstå hva som ligger i disse begrepene der. Der er vi. Er dere som husker hva store n var? Er dere som husker hva store n var for noe? 150, ja. Men hva, det var riktig, det var det eksempelet. Men dere husker hva det betydde generelt? Antall kuler i, så vi trekte, eller antall kuler i urna? Antall kuler i urna, ja. Så det her er antall kuler i urnen. Og lille n da, er dere som husker hva det var? Lille n? Antall trekk, ja. Det er helt rett. Antall trekk. Oi. Med andre ord, dersom antall kuler i urna er mye større enn antall trekk, da er det sånn at da kan vi se på hva den her blir, og jeg skal bare vise dere. Hvordan jeg tenker, slik at dere forstår hva som foregår bak scenen, men de skal ikke gjøre den matematiske detaljen, for det er litt komplisert. Da skriver vi her, hypp, det er lik. Husk at det er antall gunstige for antall mulige. Det var sånn, ganger sånn, det var sånn, det er i hvert fall husker jeg. Og så var det n, på lille n, og så var det m på x, og så var det n minus m og n minus x. Og hvis vi gjør et par linjer med regning, så blir dette her bare tilnærmet lik m på n. Og det her er en konstant. Og det her betyr at hvis vi går til Moldefjorden og bare hiver ut i den kronestykket som har varmet opp til 100 grader, så er altså temperaturen mer eller mindre konstant i Moldefjorden hele tiden, uavhengig om vi hiver krona ut i eller ikke. Men da kaller vi den her bare for lille p, som er suksessannsynligheten. La oss ta et eksempel. Hva var m-en i det eksempelet vi hadde i tall? M lik 3, ja. La oss se på det. P av x lik x er tilnærmet lik m på n, og det var lik 3 delt på 150. En som kan regne ut det for meg. En som har kalkis kan regne ut det der. 3 delt på 150. Ja, 0,02. Og så regner vi ut. Skal vi ta et eksempel til. La oss si nå at vi har 150.000. 150.000. Og så gjør vi ett trekk. Og så, la oss si at det er kule med feil. Og så har vi egentlig 3.000 da, kule her nå. Og så tar vi ett trekk, og så tar vi en kule med feil. Hvor mange kule har vi igjen da hvis vi opprinnelig hadde 3.000? Og så gjør vi ett trekk. Da har vi igjen 2.999. Nå skal jeg regne ut det der for meg.
Ta fram kalkis. Det ja, 0,02 blir det så. Skal prøve her igjen. 299 delt på 150. 1, 2, 3. Det der får jeg som svar. Tre nyere, og så tretall. Hva er dette tilnærmet lik med veldig god tilnærmelse? 0,02. Dette og dette er det samme. Sannsynlig at det er så å si det samme hele tiden. Men så lenge det er konstant, så da er vi tilbake i en binomisk situasjon. Så da vil hypergeometrisk gå fra hypergeometrisk til binomisk, hvis bassenget er stort nok. La oss prøve bare en ting. La oss bare teste. Nå skal jeg vise deg noe råelegant. Skal jeg vise dere noe. Slå opp. Så sier 219. Forventning. Og så skriver vi helt nederst der, under side 219 her nå, skriver vi følgende. E av x får hyp. Er det så husker det i hodet? Forventningen for hypergeometrisk, det tror jeg var hvis vi slår opp, det var n gange m delt på m. Det var for hypergeometrisk. Right? Men dersom da vi har, og det her er tilnærmet lik, dersom vi har den situasjonen, basseng er stort, n er mye, mye større enn n, stort basseng, hva er dette her da tilnærmet lik? Hva er det her tilnærmet lik når vi har et stort basseng? Det er jo suksessannsynligheten vår, som var 0,2. Forutsatt at bassenget er stort nok, så er jo suksessannsynligheten vår så å si den samme hele tiden, 0,2. Så det her er suksessannsynlighet. Og det er det samme som Marius på Nils. Men hvis det her er Marius på Nils, så ser vi at da blir det her n ganger p. Forstod dere dette? La meg gjenta det her. Dette er forventningen til hypergeometrisk. Right? Det var en gang i dette uttrykket. Men så fant vi ut at dersom bassenget var stort nok, så fant vi ut det at suksessannsynligheten, som er 0,2 da, den vil så å si bare det samme hvis det var 150 000. Og trekket bare gjør ett trekk, eller veldig få trekk, så betyr det at da er den sannsynligheten der så å si det samme. Det betyr at sannsynligheten er konstant den samme hele tiden, men det var jo et av de fire egenskapene som binomisk har. At p-en er den samme. Men når p-en er den samme, da ser vi her på regningen at p-en er bare Marius på Nils. Det er suksessannsynligheten vår. Slik at dersom bassenget er stort nok,
så vil denne uttrykket med veldig god tilnærmelse være lik P. Så Marius på Nils, det vil generelt ikke være suksessansynligheten, men dersom bassenget er stort nok, så vil det være det. Men dette her var jo den NP, det var jo forventningen vi hadde for en binomisk. Med andre ord, forventningen for binomisk og forventningen for hypergeometrisk er den samme, forutsatt at bassenget er stort nok. Jeg har lyst at vi skal skrive ned det her med egne ord. Det står, hvis du slår opp på øverst på side 221, kan alle slå opp der. Så har vi oppsummert dette her. At det her er bare sånn grovt sett da. Dersom bassenget er størrelsesorden, altså ca. 20 ganger større enn antall trekk. Vi kan diskutere om det skal stå 20 eller 30, men det er ikke hovedpoenget. Dersom bassenget er omtrent 20 ganger større enn antall trekk, da er det egentlig ikke noe stor forskjell på hypergeometrisk og binomisk. Da er det samme ting. Så hvis vi skal skrive en uoffisiell kommentar, så kan vi skrive det her. Og skrive følgende. Dersom bassenget er stort nok, så er hypp og bind det samme. Men det kan vi skrive øverst her, som sagt, på side 221, oppe for setningen her. Dersom bassenget, altså urnen, er stort nok. Det er litt upresist det her da, men hva vi mener med stort nok? Jo, det er det som står der. Her er vi mer presis. Dersom bassenget er stort nok, så er hypp lik bind. Det jeg har lyst til å si helt til slutt, er det at det vi skal gjøre nå og på tirsdagen, det er på en måte, da skal vi ta Poisson-fordeling og normalfordeling på tirsdag. Da har vi gått gjennom alle de fire matematiske formlene som vi trenger. Så dagen i dag var veldig teoretisk, og den blir litt teoretisk på tirsdagene, men så skal vi bruke hele det maskineriet der, slik at livet vårt blir enklere. Så nå i dag har vi vært en del bak scenen. Vi skal litt mer bak scenen på tirsdag. Men da har dere fått en litt større og djupere innsikt, som gjør at dere forstår hva som foregår behind the scenes. Og derfor så har jeg trua på at dere faktisk kan huske på deler av dette her om 10 år. I neste time så blir jeg her og hjelper dere med øvinga sammen med Leander. Så bli her gjerne, så får dere god hjelp til øving 4.